Ja. Og vi har en ny låt med denne kissen her, så vi gjerne vil vise til dere, fordi at vi elsker overraskelser selv, og derfor elsker vi å dele de med menneskene vi har møtt. Dette er helt ny Drippin-låt av Young-guttene. Han spiller klokken 2 her i kveld på hovedscenen, dere må sjekke den ut. Å nei, og gitt. Og hjelp. En lager fred i mitt hagebed. Jeg har den beste jorden og masse spadermenn. Gjør det for bestefar, fordi han var en sjef. Det var som om han var skrevet sånn han la det ned. Hva det er, hva det er. Sitter her ved jada, hva med det? Jeg har ikke tid til å la bilkartet for varme med, så du kan ta den stygge energien til et annet sted. Gi meg porsjon. En bok er kun for Tommy og blod. Best sko, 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 best sko. Gjorde det på trappen. Exo, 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 exo. Det er klassisk at det rekker. Fantastisk. Går helt bombastisk og slipper galantisk. Tøker og lattis. Reker hypnotisk. Senere gjør faktisk og skriver dramatisk. Å herregud, sorry, å herregud. Sitter, tripper, tror at jeg er Gud. Gjør magiske ting så Hermine og Ronny kan spille uten han som er jobben på Sony. De andre er så kjedelige, de har ikke noe pepper. De syter og klager og mater at de depper. Mens gjengen min er pent som noe unge Johnny Depper. Spiser noe supper og så flyr de så depper. Ingen vinner uttrykker mer enn en stepper. Finner med på det med en jente med full i lepper. Hun vet at de er letter, ja de vet ikke hva han heter. De tror kanskje det er skravler nå at pikken har flere enn meter. Basko, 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 basko. Gjorde det for toppen. Exo, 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 exo. Herregud. Det er jævlig fett. Den er helt sykt fett. Den var jævlig kjent. Herregud. Jeg synes ikke det her er egentlig helt sykt bra. Helt ny, eksklusiv, Drippin, YG, best tro.